Nå skal vi løse ikke-linjære ligningssett grafisk, og her skal vi også bruke GeoGebra. De ikke-linjære ligningssettene de kjenner vi igjen ved at det finnes noe så opphøyd i annen. I de linjære ligningssettene som vi har sett på i de andre videoene, så har x og y ikke vært ganget med seg selv eller andre variabler. Et annet ikke-linjært ligningssett kan også være hvis det inneholder x gange y. Det betyr det hvis at variable er ganget med seg selv eller andre variabler. Her har vi et eksempel på et ikke-linjært ligningssett, der vi har at x i annen pluss y er lik 25, og så har vi den første ligningen at x minus 2y er lik minus 5. Hvis vi nå skal bruke GeoGebra, så gjør vi akkurat som i de linjære ligningssettene, nede i skriv-inn-feltet, så skriver jeg inn ligningssettet mitt, så jeg skriver x minus 2y, og det skulle være lik minus 5. Så ser vi at her får jeg en rett linje. Og så skriver jeg x i annen. Vi ser hva dere får se måten jeg skriver dette på. Da bruker vi den knappen som er ved siden av og med shift, sånn at vi får sånn hake. Det blir x i annen, så x i annen pluss y i annen. Og det skal være lik 25. Og da ser vi at x i annen pluss y i annen er lik 25. Det er tegnet som en sirkel i mitt grafikkfelt her. Så hvis vi flytter litt i randet på der, så ser vi at vi har en sirkel, og så har vi den rette linjen. Så den første ligningen som jeg har her, den første er en rett linje, den andre er en sirkel. Og da vet vi at her, så ser vi her at denne linjen, den skjærer denne sirkel på to steder. Jeg går tilbake igjen til denne knappen som ligger under den setter nytt punkt, så finner jeg skjæring mellom to objekt. Så klikker jeg på min sirkel, så klikker jeg på min rette linje, og jeg ser at jeg får ut to punkt. Og hvis jeg ser her borte, så får jeg ut de to punktene. Det ene har x-koordinat 3 og y-koordinat 4, mens den andre har x-koordinat minus 5 og y-koordinat 0. Så da kan jeg velge å kopiere dette grafikkfeltet. Så tar jeg det med meg inn hit. Så blir det enkelte ganger veldig stort når jeg kopierer fra GeoGebra. Så da har jeg løsningen, og da må jeg angi løsningen som to punkt, for det er punktverdiene. Så vi har to løsninger på ligningssettet. Det er 3, 4, og så var det minus 5, 0. Så den måten løser vi da også de ikke-linjære ligningssettene grafisk ved å tegne de inn og finne skjæringspunktene.